Kan jeg godt plukke opp litt derfra, hvis ikke du hadde noe mer du ville utbrodere? Jeg har ikke noen hovedpunchline eller noe sånt. Det kommer til å dukke opp i løpet av disse sendingene første uka, hva vi har gjort de siste fire månedene og så videre. Men skal du ikke si at du har forlovet deg? Din forbanna piksleiker. Nå skal jeg fortelle en ting om Bjarte. Han tar hudterapi innimellom. Går til hudterapeut. Jeg har gjort det 2-3 ganger. Nei, du har sagt, ikke si det til noen, for det er femi. Han går og fjerner hudormer på nesa. Det er ikke hudormer, det er hudormer! Skal ikke du si at du har forlovet deg? Nei! Nå skal du gifte deg, da! Nå skal du gifte deg! Har du forlovet med Biggie? Nei! Jeg bare skjønner Biggie! Ikke trekk Biggie inn i dette! Jeg bare skjønner Biggie inn i dette! Har du fjernet hudormer? Nå er det ferdig! Nå er det nok! Ok. Hudorm! Forlovet seg! Ok, klar. Hva var det du heter? Jeg klarer å sitte mellom deg. Ok, det dette er noen ting som vi holder heldig og som vi ikke liksom skal prate om, men så er det noen ganger det slipper ut. Det er sånn hudormen ikke klarer å holde seg i fantasi, så plumper den ute. Men det er sånn at neste sommer du gifter deg da. Nei! En siste spørsmål. Hva skjer med Biggie når dere har gifter dere? Hvilken hudorm er den største hudormen du har dratt ut av nesa di? Okay. Hvor mange hudormer det er vanskelig ingen nå. Å toppe dette, selvfølgelig. Men jeg tror jeg skal ta med Telstra, for jeg ble såpass varm nå. Jeg sitter bare overkroppet litt grann, og så spiller vi Wombats, og dette her er vifttilhenger. Nå vil jeg legge en protest her, bare for nå er det Tore stappet her og nå nede i buksene sine. Slapp oss av språkbruken da! Jeg så det, jeg er ikke blind. Jeg så at du stappet dette her og nå nede i buksene dine, Tore. Det er på låret ditt, for at du liksom skal... Jeg trodde vi var venner sånn på ordentlig. Nå er vi jo ordentlig uvenner, Bjarte. Nei, ja, men... Hvorfor det? Jeg sa, jeg er skuespiller nok til å bare... Jeg legger blad på innsiden av buksa, så skyter de meg, så skriker jeg, au, og lytterne kjøper dem. Lytterne kjøper dem. Ja, men da er det jo ikke noe å spille om i stavmiksen. Men vi er skuespillere hele gjengen. Nei, det spenningsmomentet er jo selvfølgelig at hvis jeg ikke klarer det, så blir jeg skutt. Jeg skjønner jo det, Steinar. Men la oss bare face reality. Er det så slitsomt å være novellefilmskuespiller? Jeg synes bare det å bli skutt i låret er innmari belastet. Og så knepp igjen buksen din, ta belte på deg skikkelig. Nei, prøv å skyte meg her og nå. Du skyter ikke henne her og nå. Jeg skyter deg her og nå, men ikke på her og nå. Da kan du bare skrive 3 ingredienser og så drite om man taper eller ikke. Ja, det kan man i prinsippet, men jeg var jo litt med for å gjøre det spennende for lytterne og så videre. Nå må vi være profesjonelle. Vi må være profesjonelle, Tore, det skjønner du også. Er det noe jeg er så profesjonell? Jeg sier, jeg spiller det, vi fikser det, vi ordner det, vi lurer lytteren på denne måten. Nei, du skyter skikkelig. Du skyter meg i ballefrans. Jeg skyter deg ikke i ballefrans, det ville jeg aldri gjort. Nei, men det er jo fare for det hvis du skal prøve å dodge det låret jeg her og nå i. Du kan skyte den lenger ned på beina. Prøv å skyte meg her nå en gang, så ser du hvordan virkningsfaktet. Ja, men da blir det 3 skudd et annet sted. Jeg prøver 1 skudd her nå. Da blir det en knyttneve i nesa di, da. 1 skudd her nå, da. Yes, partulira, hei! Partulira, hei! Så går det på kne. Partulira, hei, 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 hei! Du, vei, så partulira, hei! Shut the fuck up! Shut the fuck up! Jeg har fått en klikk på MP5-en. Da skal skuden gå over til mandag. Ja, vi tar det på mandag. Da skal jeg ha på rustning. Ikke slå meg i fjeset. Nei, jeg er skuespiller. 3 ganger i trynet. Jeg er skuespiller. Jeg er skuespiller. Ah! Pikk! Hva? Nå er det nok karselering med meg! Nå er det bare ett slag. Er det bare ett slag? Du har ikke... Dette her skal også være et underholdningsprogram. Det skal ikke bare være et krangleprogram, og så er det litt gøy. Vi må være et ordentlig program også. Tore har fått en klaps. Du har her og nå nede i buksa di. Knepp igjen buksa, Tore. Det ser ikke bra ut. Jeg må ta ut det her og nå. Vi takker for at du har hørt på Radioresepsjonen i dag. Og derfor så vil jeg si at jeg heller mot barn framfor hund, selv om jeg har hund selv. Men det må jo være lov å angre litt.
Ja, men tror du, men det tror du ikke at, at Biggie skjønner hva du... Hei! Hvis han hører på nå? Jeg håper ikke. Hva vet hun, sa du? Ikke du, jeg sier det! Hva hørte jeg riktig? Folk hørte hva det heter. Tenk å gjenta det. Jeg stryker opp protokollen. Ja. Nå ble du rød. Jeg er ikke et hundemenneske. Det, altså, jeg er en hundemenneske. Jeg sa et anti-hundemenneske med hund. Ja. Tror du hva jeg mener? Jeg skjønner hva du mener. Det som skjedde, altså hunden din... har jo altså kom jo til deg på altså var ikke du som nødvendigvis valgte 100% selv at du skulle ikke 100% nei. Men Biggie skriker jo ikke om natt i helvete din skift humor nå. Hvorfor er det skal være så hemmelig? Fy faen, sånn. Ja. Jeg skal drepe dere. Ja, Tore. Ikke si det mer, Bjørte. Ikke si det mer. Men skift humor, skift tema. Ja, men den... hva var det du skulle si? At den skriker jo ikke på nettene. Og det gjør jo faktisk unger. Faktisk noen ganger når du drømmer, så skriker den litt. Er det sånn? Ja, det gjør det. Men og til, når du sa at du skulle beholde bikkja eller barn i 15 år, så tenker jeg, nå begynner unger og, eller ungdommer å drikke og fyre og springe på byen så vanvittig tidlig. Nei, jeg tenkte å drikke seg fulle da. Da gjør de det så tidlig å springe ute og blant gutter og sånn greit. Det blir ganske mye å engste seg for. Ja. Jo da. Jeg ser alle bakdelene. Ja, det vil ikke være Biggie. Det er et stort problem, slutt nå. Skift humor, skift tema. Det er altså som sønnen ditt, Tore. Du kan ikke si oute navnet til Biggie hele tiden, Bjørn. Nei. Ja, jeg må si jeg burde vinne i dag, for å være helt ærlig. Jeg ler litt av det, men Bjørte, du har vunnet i dag. Nei! Tore, bra basse. Jeg banner når du passer meg! Jeg banner når du passer meg, din dritt! Tore, jeg vet at du blir sint. Heldigvis er det et bord og et par PC-skjermer mellom oss. Ikke du. Men jeg mener, altså, jeg synes det var bedre komponert. Mitt var postmoderne, jeg sa det var en av virkemidlene. Det var moderne, og så tar man en reaksjon på moderne igjen. Da, du skjønner ikke hva det er engang. Vet du hva, jeg angrer meg. Jeg Bjørte, nei, ikke lov! Det finner jeg meg ikke i! Det er ikke lov å ombestemme! Det er klart ikke lov å ombestemme deg! Det er dårlig stil! Det er så dårlig stil! Nei, jeg tror det er du som... Nei! Det er sånn det skal være. Det er ikke lov å ombestemme seg to ganger. Nei, det er ikke lov. Det var det han sa først. Det var veldig uproft av meg. Skal jeg si hva du er? Du er feit. Det som skjedde i dag var at jeg kom inn i en pool av andre venstrevridde syklister. Ikke si pool. P-O-L. Altså, hva skal gjelde hvis du kan svømme på seng, da? jeg kom inn i en pool av andre syklister, og det som skjedde da var at de stoppet jo på rødt hver gang, mens jeg fes forbi. Fes og pool i samme historie. Jeg prøver bare å fortelle en historie. Og da følte jeg at jeg ble uglesett av de venstrevridde syklistene som var bak meg. Men... Ja, jeg skjønner det. Du har altså jobbet nå med barne-TV i noen måneder, Bjørte. Det kan hende at det har påvirket deg litt. Ja. Og jeg følte meg uglesett, men jeg vil gjerne oppfordre alle syklister til å følge sine egne regler. Idiot. Ja, du må følge sine egne regler, ja. Regler. Og ikke la deg kue av regler og normer som samfunnet har satt. Nei, nei, nei. Motherfucker! Jeg har til barnetev så lenge. Når kommer det serien din, Bjørte? Jeg kommer ikke før desember 2012. Ok, greit. Fader. Da fikk jeg få den med hold, da bruker jeg som stand-up. Ja, greit. Du har kjempefin historie. Det er et universelt dilemma, yes. Og det er et veldig godt dilemma. Det er spisset, og det er utrolig, det er utrolig sjukt. Aldri ligge med noen, eller ligge med alle. Altså, begynne å ligge med folk, eller aldri ligge med noen igjen. Ja, Nei, hva mener du nei? Nei, la oss ikke tulle det til, jeg mener... Tulle det til! Det tuller ikke! Alle er jo alle! Nei, det er jo ikke det, for de som er heteroseksuelle, så handler det om at menn da ligger med alle kvinner, og så er det kvinner ligger med menn. Nei, det står det ikke i dilemma! Nei, men det er det de tenker på her, tror jeg. De er ikke flere? Nei, hei, det er bare det. Så kanskje du må ligge med mora di, da? Nei, det er... Nei!
Hvor mange, altså, hvor mange regler skal du ha? Nei, det er bare helt... Det må, la oss, nei, det må ta, jo være... Ta, rygg tilbake. Ja, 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 rygg tilbake til start. For hvis du skal ligge med mora di, så, så blir det for tungt på, ja, på en siden. Rett og slett, så vi nødt til å modifisere det noe. Det må være alle som da man potensielt kan ligge med av legning og av, ikke nødvendigvis har lyst. Altså, ok, så alle, hvis man heterofil, så må man ligge med alle kvinner I verden, minus familiemedlemmer. Som du støter på, eller som du har lyst på. Nei, alle! Ja, men puttifar, din gamle pikk! Du kan ikke ligge med deg! Jo, men du må jo begynne med deg. Jeg må jo begynne å ligge med de der ute. Nå må du ikke. Først må jeg ligge med Anita Dybvik-Skans. Først må jeg ligge med Anita Dybvik-Skans. Ikke trekk Anita Dybvik-Skans inn I dette. Stopp, stopp, stopp. Hun møter... Stopp, nå må danse. Den første jeg møter... Stopp, stopp, stopp! Den første jeg møter Anita Dybvik-Skans. Stopp. Men ikke mye... Ja, ok. Det var høy temperatur I studio under dette. Ja, det var utrolig. Men du var I ferd med å pudde det til. Ja, men du pudde det til. Jeg pudde det ikke til. Det står, hva det står her? Svart på gult. Aldri ligge med noen, komma, eller ligge med alle. Og alle utelukker ikke morra di og faren din. Ja, men da det greit, for da velger alle. Vi det vekk. Da, da blir det velger vekk. Vi velger. Jeg går til videre til neste her. Gå til videre. Du må ikke gjøre det. Nei, jeg må ikke gjøre det. Jeg vil ikke gjøre det du, eller? Det fra Stålfabrikkmannen. Hallo, hei. Faktisk. Noen ganger så hender det at jeg bare går inn på butikken for å kjøpe et brød, så kjøper jeg noe annet I tillegg. Ja, ja gjør det. Ja. Du blir lurt. M-kuler, for eksempel. Ja. Åh, oh, M-kuler, ass. Vi skal... It's midnight, and the moon is up. It's midnight, and the moon is up. Kan vi prøve å kutte ut emmene våre en sending, se hvordan det går? Det kan vi gjøre, men da må vi bli sponset, Anders. Enda, Omi... Nei, jeg klarer ikke, det vanskelig. Nei, det veldig vanskelig. Så det en tekstforfatter som har laget en... Det veldig kort tekst da. Ja. Jeg fikk lyst på øl nå, jeg. Ja, men det ikke noe problem. It's midnight and the moon is up. Ja, den det veldig god også. Påskeøl, eller? Påskeøl, ja, eller? Ja, absolutt kan brukes I påskeøltiden, det ikke noe tvil om. Det på en måte hvis du har lyst til å drikke et mørkt øl I stedet for vanlige pilsner, altså sånn lystøl. Hva det nå? Nei, ikke vær sånn da. Hva det? Fortell hva det I hvert fall da! Forladels! Det var bare Tore som stilte et spørsmål. Du må få det for å få understrekt hva det var jeg lurte på. Fader, det teit. Jeg ville at du skulle gi meg anerkjennelse for det. Ja, hva spørsmålet? Påskeøl eller? Påskeøl eller? Helt klart påskeøl. Kan brukes, benyttes I påskeøl. Kjempegodt. Ja, ja, ja. Det var kjempegodt. Jakobsen, altså Dark Lager. Nærmere mikrofonen når du gjør det der. Nærmere mikrofonen. Nærmere mikrofonen. For å få den magiske greia, som man bare får til innimellom når man får latterkrampe på radio. Stemmer. Å, fy sånn. Dere noen ganger så dere teite. Ja. Kanskje jeg streng og oppfattes litt som sure noen ganger, men dere teite. Ja, det sant. Men du hadde ikke fått med den M-reklame-referansen, for eksempel hvis ikke jeg hadde vært der. Så en liten rolle spiller jeg også. Ok. Okay. Ja. Så det tror jeg så klart. Ja. Ja, nei, jeg tror dere en gjeng med suppehus. Men hadde du klart å lage? For det første må du si noe du kunne klart å lage. Jeg kunne klart å lage en fuglekasse. Men jeg hadde ikke fuglekasse for 3 år siden! Hadde du en fuglekasse for 3 år siden?! Du en idiot?! Hvorfor skulle jeg ha fuglekasse?! Hvorfor skulle jeg ha fuglekasse?! Hvorfor skulle jeg ha fuglekasse?! Hør da, en fuglekasse bare en bittelite hus! Ja, men jeg har ikke lagd fuglekasser! Fugle hadde fuglekasse for 3 år siden! Selvfølgelig hadde de det! Jeg må google fuglekasse. Men det står det ikke. Men hvis du kommer tilbake, Tore, hvis du kommer tilbake en 300 år, du ser du har en kjempeanledning til å finne opp og skape noe som du kunne blitt masse millionær på. Jeg har det. Ja, og det ikke sykkel. Hadde du klart, Tore, for dette helt overbevist på at jeg hadde klart, ja. Å lage en sakkosekk. Det hadde de ikke for 300 år hvor, siden. Hvor kommer isoporen fra igjen? Mener du at jeg ikke kunne laget en sakkosekk, synd sammen noe, altså, noe tøy og fylte med sagspon? Tror du ikke jeg hadde klart det? Det ikke sagspon med sakkosekk! Ja, det isopor! Samme forbanna prinsippet din. Nei, for da kommer det en fyr I fremtiden og lager den bare. Dere har kanskje prøvd Steinar Sagen sakkosekk med sagmugg og fått relativt vondt I ræva. Jeg introduserer isoporen. Men Tore, det veldig interessant at det du eneste... Ta skyt den, Steinar. Jeg sikter på propellen. Ja. Jeg ler så jeg blør fra nesa mi. Neseblod, med andre ord. Miao. Ikke skyt da. Husk at det family da. Ja. Slutt da! Hva det du driver med? Kjær I hud, eller? Det der ikke egentlig lov, altså. Jeg holdt den inne! Du skal få smake, din gamle dritt! Det var noe gasj!
Du kan prøve selv, det var noe galt. Fy faren! Fy faren! Det er faktisk verre å bli skutt til tre enkeltskudd. Kamble dritt! Jeg skal ta deg! Nei! Ære! Jeg håper ikke det er noe tvil om at... Jeg prøvde å holde avtrekkeren inne lenge. Jeg håper ikke det er noe tvil om at vi gjør dette på ordentlig.